Leksjon 1. Reisetips. Hei Anna, jeg tenkte på den siste turen vår og hvordan betalingsprosessen noen ganger kan være forvirrende. Jeg vet hva du mener. Jeg bekymrer meg alltid for regningen ved utsjekking. Hadde du noen problemer? Egentlig ikke, men jeg la merke til at noen mennesker ikke forsto at de kunne betale i resepsjonen når de sjekket ut. Det er en vanlig feil. Det er viktig å avklare alle anklagene før du drar. Nøyaktig. Jeg dobbeltsjekker alltid regningen min for å sikre at det ikke er noen uventede gebyrer. Det er smart. Jeg husker en gang jeg ble belastet for en minibar-vare jeg ikke engang brukte. Det er frustrerende. Hoteller bør være tydelige på hva som er inkludert og ikke. Definitivt. Jeg stiller alltid spørsmål hvis noe virker uklart. Kommunikasjon er nøkkelen. Høyre. Og det hjelper å lese det som står med liten skrift når du sjekker inn. Det kan spare deg for mye trøbbel senere. Jeg er enig. Jeg liker også å føre oversikt over utgiftene mine under oppholdet. Det holder alt organisert. Det er en god idé. Det kan hjelpe deg å holde deg til budsjettet også. Nøyaktig. I tillegg gjør det enklere å sammenligne kostnader når du planlegger fremtidige turer. Når vi snakker om kostnader, har jeg nylig lært at noen hoteller tilbyr rabatter for lengre opphold. Virkelig. Det er nyttig informasjon. Jeg har alltid ønsket å utforske steder i lengre perioder. Samme her. Det er hyggelig å bosette seg og virkelig oppleve den lokale kulturen. Absolutt. Og noen ganger kan du finne unike attraksjoner som ikke er i de typiske turistguidebøkene. Høyre. Å utforske mindre kjente områder kan føre til noen av de beste reiseminnene. Har du noen gang hatt en spesielt minneverdig opplevelse mens du reiste? Ja. En gang snublet jeg over en lokal festival, og samfunnet var så innbydende. Det høres utrolig ut. Det er øyeblikk som de som gjør det verdt å reise. Nøyaktig. Det handler om å komme i kontakt med mennesker og omfavne nye opplevelser. Jeg kan ikke vente på vår neste tur. Med alle disse tipsene er jeg sikker på at det vil bli enda bedre enn den forrige. Definitivt. La oss lage en plan og utforske et nytt sted sammen. Leksjon 2. Bakeeventyr. Hei Anna, jeg hørte at du bakte småkaker her om dagen. Hvordan gikk det? Det var kjempegøy. Jeg bestemte meg for å lage sjokoladekjeks. De er favoritten min. Fint valg. Brukte du noen spesielle ingredienser? Ja. Jeg brøt opp en sjokoladeplate og la til biter i stedet for å bruke chips. Det gjorde kakene ekstra klebrige. Det høres deilig ut. Jeg elsker klissete kaker. Hvordan fikk du sjokoladen til å smelte akkurat? Sjokoladebitene tilsatte jeg de siste minuttene av stekingen. Det hjelper dem å holde seg myke og smelte perfekt. Flott tips. Hadde du noen utfordringer mens du bakte? Det gjorde jeg faktisk. Jeg målte først opp melet feil og endte opp med en deig som var for klissete. Å nei. Hvordan fikset du det? Jeg tilsatte litt mer mel til det fikk riktig konsistens. Det handler om å finne den perfekte balansen.
Det er sant. Baking er noen ganger som en vitenskap. Har noen hjulpet deg på kjøkkenet? Lillebroren min ville hjelpe, men han ville stort sett bare spise småkakedeigen. Klassisk søskentrekk. Deigen er ofte den beste delen. Fikk han hjelpe i det hele tatt? Litt. Jeg lot ham blande ingrediensene, og han var så stolt av seg selv. Det er kjempebra. Å bake sammen kan skape gode minner. Definitivt. Vi laget rot også, men det var verdt det til slutt. Litt rot er en del av moroa. Hvordan ble kakene? De ble fantastiske. Alle i familien min elsket dem. Vi ble ferdige med hele partiet på en kveld. Wow, det er imponerende. Delte du oppskriften med noen? Ja. Jeg delte den med vennene mine, og de vil prøve å lage dem også. Det er flott. Det er gøy å spre gleden ved å bake. Har du tenkt å prøve andre oppskrifter? Det gjør jeg. Jeg tenker på å eksperimentere med havregrynrosinkjeks neste gang. Havremelrosin høres deilig ut. Har du noen spesielle triks for disse? Leksjon 3. Forstå prissetting. Hei Anna, jeg ønsket å diskutere planene våre for det nye prosjektet. Utmerket, la oss nå snakke om priser og betalingsbetingelser. Sikker. Det er viktig å være klar over kostnadene fra starten. Hva er dine tanker om budsjettet? Jeg mener vi bør skissere alle potensielle utgifter, inkludert materialer, arbeid og eventuelle uventede kostnader. Det gir mening. Å ha et detaljert budsjett bidrar til å unngå overraskelser senere. Hvordan vil du håndtere betalingsbetingelsene? Jeg tror det er en god idé å tilby et innskudd på forhånd. Det sikrer engasjement fra klienten. Jeg er enig. Et depositum er også med på å dekke innledende kostnader. Hvor mange prosent synes du er rimelig? Vanligvis er 20–30% standard. Det gir nok trygghet for oss uten å være for belastende for dem. Det høres rettferdig ut. Hvordan skal vi strukturere de resterende betalingene etter innskuddet? Jeg foreslår å dele opp resten i milepæler. Vi kan angi spesifikke leveranser for hver betaling. Det er en smart tilnærming. Det holder begge parter ansvarlige og sikrer fremgang. Hva med tidslinjen for disse betalingene? Ideelt sett bør vi avstemme betalingene med prosjektfaser. For eksempel, etter den første utformingen, kan vi be om en ny betaling. Perfekt. På den måten kan kunden se verdien de mottar på hvert trinn. Har du vurdert eventuelle forsinkelsesgebyrer for forsinket betaling? Ja, jeg tror det er lurt å inkludere en klausul om forsinket gebyr. Det oppmuntrer til rettidig betaling og beskytter virksomheten vår. Absolutt. Det er viktig å opprettholde profesjonalitet og samtidig være rettferdig. Hva synes du om rabatter for tidlig betaling? Å tilby en liten rabatt kan motivere kundene til å betale før tidsplanen. Det er en vinn-vinn-situasjon. Jeg liker den ideen. Det bygger goodwill og kan styrke vårt forhold til kundene. Nøyaktig. Kommunikasjon er nøkkelen. Vi bør sørge for at våre priser og vilkår er tydelig angitt i kontrakten.
Definitivt. En godt detaljert kontrakt beskytter begge parter og setter klare forventninger. Avtalt. Jeg skal utarbeide et forslag som skisserer alt vi diskuterte, og vi kan vurdere det sammen. Høres bra ut. Jeg gleder meg til å se hvordan det hele henger sammen. Klare priser vil hjelpe oss å lykkes. Jeg er også spent. Med en solid plan kan vi fokusere på å levere gode resultater for våre kunder. Leksjon 4. Fortidens skatter. Hei, Anna. Jeg leste om en karakter som heter Mali og hans uvanlige skatter. Og virkelig? Hva slags skatter snakker vi om? Han hadde nøkler, pengebokser, hovedbøker, vesker og til og med skjøter. Det hele virker veldig mystisk. Det høres spennende ut. Hver gjenstand må ha sin egen historie eller betydning. Nøyaktig. Nøklene symboliserer tilgang til skjulte steder, mens pengebokser inneholder økonomiske hemmeligheter. Og hovedbøker? De førte sannsynligvis journal over viktige transaksjoner, ikke sant? Ja. De er avgjørende for å forstå historien og hvordan folk forvaltet sin rikdom. Det er fascinerende hvor mye vi kan lære av disse objektene om noens liv. Definitivt. Hver gjenstand gjenspeiler prioriteringene og verdiene til personen som eide dem. Jeg lurer på om Mali brydde seg mer om penger eller personlige forbindelser. Det er en interessant tanke. Kanskje han verdsatte trygghet over alt annet. Eller kanskje han bare var en samler av minner, hver gjenstand representerte et øyeblikk i tid. Jeg liker det perspektivet. Den viser hvordan materielle eiendeler kan ha følelsesmessige bånd. Nøyaktig. Det minner oss om at eiendelene våre ofte forteller historier om hvem vi er. Synes du vi bør beholde visse gjenstander som skatter i våre egne liv? Jeg tror det. Sentimentale gjenstander kan gi trøst og minne oss om viktige opplevelser. Hva med deg? Har du noen spesielle ting du setter pris på? Ja. Jeg har en medaljong fra bestemoren min. Den inneholder et bilde av henne da hun var ung. Det er vakkert. Det må være en fantastisk forbindelse til familiens historie. Det er det virkelig. Det får meg til å føle meg nær henne, selv om hun ikke er her lenger. Det er minnenes kraft. De kan bevares på slike meningsfulle måter. Ekte. Det er viktig å verne om det vi har og historiene bak dem. Jeg er helt enig. Hver gjenstand kan være en påminnelse om vår reise gjennom livet. Leksjon 5. Finne det perfekte stedet. Hei, Anna. Jeg har lett etter et nytt sted å bo, men alt virker for dyrt. Jeg forstår. Det kan være vanskelig å finne noe som er både rimelig og komfortabel. Nøyaktig. Jeg vil ha et sted som føles som hjemme uten å tømme banken. Har du sett på delte overnattingssteder? Det kan redusere kostnadene. Det er en god idé. Å dele med romkamerater kan gjøre livet rimeligere. Dessuten kan det være morsomt å bo sammen med andre, du får møte nye mennesker og dele erfaringer. Ekte.
Men jeg er litt spesiell når det gjelder bomiljøet mitt. Jeg trenger det for å føle meg koselig. Jeg skjønner det. Det er viktig å ha et sted hvor du kan slappe av. Jeg skal sørge for å lese anmeldelser før jeg velger et sted. Det hjelper å vite hva andre tenker. Definitivt. Anmeldelser kan gi deg innsikt i atmosfæren og forvaltningen av eiendommen. Har du noen gang hatt en god eller dårlig opplevelse med en utleie? Ja. Jeg leide en gang en nydelig leilighet, men oppvarmingen fungerte dårlig om vinteren. Det høres frustrerende ut. En behagelig temperatur er viktig, spesielt i kaldere måneder. Nøyaktig. Jeg måtte legge opp bare for å holde meg varm. Det lærte meg å se etter varme detaljer i anmeldelser. Smart trekk. Jeg legger det til i sjekklisten min. Hva annet bør jeg vurdere? Se etter fasiliteter som vaskerom og nærhet til offentlig transport. Godt poeng. De kan gjøre hverdagen så mye enklere. Og ikke glem å sjekke hvor trygt nabolaget er. Det er avgjørende for sjelefred. Absolutt. Et trygt miljø er ikke omsettelig. Jeg skal forske litt på det også. Perfekt. Med litt nøye planlegging er jeg sikker på at du vil finne et flott sted. Takk, Anna. Jeg føler meg mer trygg på søket mitt nå. La oss se hva jeg finner. Leksjon 6. Verdien av utdanning. Hei, Anna. Jeg har tenkt på hvordan noen ser på utdanning som meningsløs trening. Det er et interessant perspektiv. Men utdanning kan virkelig åpne dører til bedre jobbmuligheter. Nøyaktig. Med riktig opplæring og tilgang til høyere utdanning kan folk forbedre ferdighetene sine betydelig. Høyre. Det er avgjørende for personlig utvikling og karriereutvikling. Hva tror du er den største barrieren? Jeg tror rimelighet er et stort problem. Mange mennesker har ikke råd til kostnadene ved høyere utdanning. Absolutt. Studentgjeld kan være overveldende, noe som gjør at noen nøler med å studere videre. Og det er uheldig fordi utdanning er en investering i ens fremtid. Ja. I tillegg, med arbeidsmarkedet i stadig utvikling, er kontinuerlig opplæring avgjørende. Jeg er enig. Jobber i dag krever ofte spesialisert kompetanse som utdanning kan gi. Har du tatt noen kurs nylig for å forbedre ferdighetene dine? Jeg meldte meg faktisk på et nettkurs om digital markedsføring. Det er fascinerende. Det høres flott ut. Nettbasert læring gjør utdanning mer tilgjengelig og fleksibel. Det gjør det. Jeg kan studere i mitt eget tempo mens jeg balanserer arbeid og andre forpliktelser. Nøyaktig. Det er en praktisk måte å fortsette å lære på. Hvilke emner har du tatt opp på kurset? Vi har diskutert sosiale mediestrategier, SEO og teknikker for innholdsskaping. Det er verdifulle ferdigheter. Sosiale medier er et så kraftig verktøy for bedrifter i dag. Definitivt. Å forstå hvordan du kan utnytte det kan virkelig påvirke et selskaps suksess. Har du tenkt på hvordan du kan bruke det du lærer i jobben din?
Ja. Jeg planlegger å implementere noen strategier for å øke vår online tilstedeværelse. Det er et smart trekk. Det kan føre til mer engasjement og potensielle kunder. Jeg håper det. Utdanning bør tross alt handle om praktiske anvendelser. Absolutt. Når vi kobler læring til scenarier i den virkelige verden, blir det meningsfylt. Og det er derfor jeg mener at alle bør ha tilgang til kvalitetsutdanning. Leksjon 7. Hurtigmateventyr. Hei, Anna. Har du lagt merke til hvordan hurtigmatrestauranter har blitt så populære? Absolutt. De er praktiske, spesielt når folk har det travelt. Høyre. Men når du bestiller hurtigmat, må du først stå i kø foran restauranten. Ekte. Det kan noen ganger føles som et problem, spesielt i rushtiden. Nøyaktig. Det er morsomt hvordan vi ofte har lyst på hurtigmat når vi ikke har mye tid. Ja. Men noen ganger lurer jeg på om vi ofrer kvalitet for hastighet. Det er et godt poeng. Noe hurtigmat kan være usunt hvis det spises for ofte. Definitivt. Det er viktig å balansere bekvemmelighet med ernæring. Hva går du til fastfood? Jeg velger vanligvis en burger og pommes frites, men jeg prøver å velge grillalternativer når jeg kan. Det er smart. Jeg liker å gå for salater eller wraps, de føler seg litt sunnere. Flott valg. Har du prøvd noen nye gatekjøkken i det siste? Jeg oppdaget nylig en lokal burgerkjønn som bruker økologiske ingredienser. Det var deilig. Det høres fantastisk ut. Økologiske ingredienser kan utgjøre en stor forskjell i smak. Sikkert. Dessuten føles det godt å støtte lokale bedrifter. Absolutt. Det er fint å vite hvor maten kommer fra. Apropos det, har du noen gang prøvd et gatekjøkken som overrasket deg? Ja. Jeg besøkte et tacosted som hadde gourmetalternativer. Jeg ble imponert. Wow, gourmet-taco. Det høres spennende ut. Hva bestilte du? Jeg prøvde en krydret reketaco. Det var så smakfullt og unikt. Det vil jeg gjerne prøve. Det er flott når hurtigmatsteder blir kreative med menyen. Ja. Det holder ting interessant og gir oss nye smaker å nyte. Og det er morsomt å utforske ulike retter selv i fastfood-miljøer. Nøyaktig. Hurtigmat trenger ikke å være kjedelig. Det er alltid noe nytt å oppdage. Leksjon 8. Navigere språkbarrierer. Hei, Anna. Jeg har tenkt på hvor viktig det er å kunne grunnleggende setninger når du reiser. Absolutt. Enkle hilsener og spørre om veibeskrivelse kan utgjøre en stor forskjell. Høyre. Bare det å si hei eller takk på det lokale språket viser respekt. Ja. Det kan gjøre interaksjoner mye vennligere. Planlegger du noen turer snart? Jeg skal til Italia neste måned, og jeg vil friske opp italiensken min. Det er spennende. Italiensk er et så vakkert språk. Har du noen spesifikke setninger i tankene?
Jeg vil lære å spørre om veibeskrivelse og bestille mat. De er essensielle. Definitivt. Å vite hvordan du spør, hvor er nærmeste restaurant, vil være nyttig. Nøyaktig. Og jeg kan ikke vente med å prøve autentisk italiensk pizza. Har du noen tips? Når du bestiller, kan du si, våre una pizza, per favore, som betyr, jeg vil gjerne ha en pizza, takk. Det høres perfekt ut. Det skal jeg øve på. Hva med hilsener? Og si, buongiorno, for, god morgen, og buonasera, for, god kveld, er en god start. Jeg elsker det. Det føles godt å hilse på folk på deres eget språk. Sikkert. Det åpner for samtaler og får deg til å føle deg mer tilkoblet. Har du reist til Italia før? Ja, jeg dro i fjor. Kulturen og maten var fantastisk. Hva var favorittdelen av turen? Jeg elsket å utforske de små byene. Hver av dem hadde sin egen sjarm og historie. Det høres fantastisk ut. Jeg håper å besøke noen mindre turistreik steder også. Definitivt. Ikke glem å spørre lokalbefolkningen om anbefalinger. De kjenner ofte de beste stedene. Flott idé. Jeg noterer meg det. Hvordan fant du veien? Jeg brukte en kombinasjon av kart og spør om veibeskrivelse. De fleste var veldig hjelpsomme. Det er betryggende. Jeg skal sørge for å øve på frasene mine slik at jeg føler meg mer selvsikker. Leksjon 9. Finne felles grunn. Hei Anna, jeg har tenkt mye på forhandlinger i det siste. Og? Hva er det du er interessert i? Vel, i alle forhandlinger er det viktig å finne et gjensidig fordelaktig resultat. Absolutt. Det handler om å komme til en avtale hvor begge parter føler seg fornøyde. Høyre. Hvilke strategier tror du fungerer best for å oppnå det? Å lytte aktivt er nøkkelen. Når vi forstår den andres behov, kan vi foreslå bedre løsninger. Det gir mening. Noen ganger kan bare det å høre den andre siden åpne for nye muligheter. Nøyaktig. Det viser respekt og kan bidra til å bygge tillit, noe som er avgjørende i forhandlinger. Har du noen gang vært involvert i en forhandling som krevde nøye lytting? Ja. En gang forhandlet jeg en prosjektfrist med en klient. Å lytte hjalp meg til å forstå bekymringene deres. Det er et flott eksempel. Hva gjorde du for å møte bekymringene deres? Jeg foreslo en trinnvis tilnærming, slik at de kunne se fremgang og samtidig gi oss mer tid. Smart trekk. Det handler om å finne den balansen mellom fleksibilitet og møte forventningene. Nøyaktig. Og det er viktig å være tydelig på hva du kan og ikke kan levere. Åpenhet er nøkkelen. Det bidrar til å unngå misforståelser. Absolutt. Har du noen gang møtt tøffe forhandlinger? Ja, da jeg skulle forhandle lønnen min. Det var nervepirrende. Jeg kan tenke meg. Hvordan forberedte du deg på det?
Jeg undersøkte markedsprisene og praktiserte poengene mine med en venn. Det er en smart strategi. Å være forberedt kan øke selvtilliten din. Nøyaktig. Jeg ønsket å presentere solide grunner for forespørselen min. Og hvordan ble det? Det endte med at jeg fikk en høyning. Det føltes flott å gå inn for meg selv. Leksjon 10. Helse og velværevalg. Hei, Anna. Jeg har tenkt på helse i det siste og hva vi kan gjøre for å føle oss bedre. Det er et flott tema. Å ta vare på helsen vår er virkelig gunstig for vårt generelle velvære. Nøyaktig. Jeg tar daglig multivitamin og omega-3 kosttilskudd. De hjelper meg å føle meg mer energisk. Det er smart. Omega-3 er kjent for sine fordeler når det gjelder å støtte hjertehelse og hjernefunksjon. Ja. Jeg leste at det også kan forbedre humøret og redusere betennelser. Hva med deg? Jeg prøver å spise et balansert kosthold, men jeg tar også vitamin D, spesielt om vinteren når sollys er begrenset. Det gir mening. Vitamin D er avgjørende for beinhelse og immunforsvar. Høyre. Det er utrolig hvor mye kostholdet vårt påvirker humøret og energinivået vårt. Absolutt. Jeg har merket en forskjell siden jeg begynte å fokusere på hva jeg spiser. Jeg også. Jeg sørger også for å holde meg hydrert. Det er viktig å drikke nok vann. Definitivt. Noen ganger glemmer jeg det, spesielt når jeg er opptatt. Hvordan minner du deg selv? Jeg har en vannflaske i nærheten og setter inn påminnelser på telefonen. Det hjelper virkelig. Det er en god idé. Det burde jeg prøve. Er det andre kosttilskudd du tar? Jeg tar av og til probiotika for helsen til fordøyelsen. De kan virkelig hjelpe med tarmbalansen. Probiotika er interessant. Jeg har hørt at de kan forbedre fordøyelsen og øke immunforsvaret. Nøyaktig. Det handler om å støtte kroppen vår på forskjellige måter. Har du noen gang prøvd noen supermat? Ja. Jeg elsker å legge chiafrø og spinat til smoothiene mine. De er fulle av næringsstoffer. Det er utmerkede valg. Supermat kan virkelig forbedre måltidene våre. Jeg liker også bær. De er deilige og fulle av antioksidanter. Bær er bra for huden din og den generelle helsen. Hva er din favoritt? Jeg tror blåbær er min favoritt. De er søte og allsidige. Jeg elsker dem også. De er perfekte i smoothies, salater eller bare som snacks. Nøyaktig. Å spise sunt kan være hyggelig hvis vi blir kreative. Leksjon 11. Spise ute. Hei, Anna. Har du hørt om den nye restauranten i sentrum? Ja. Jeg leste at de ikke tar forbehold. Det er førstemann til mølla, ikke sant? Nøyaktig. Jeg tror det er ganske praktisk for folk som vil prøve det ut. Jeg er enig. Det gir mulighet for en mer spontan matopplevelse. Hvor lang tid tar det vanligvis å få et bord? Etter det jeg har hørt kan det variere. Noen ganger kan du vente 20 minutter, men andre ganger kan det være over en time.
Det er ikke så ille for et populært sted. Synes du det er verdt å vente på? Definitivt. Jeg har sett noen fantastiske anmeldelser om maten deres. Folk sier det er deilig. Hva slags mat serverer de? De spesialiserer seg på fusjonsretter og blander forskjellige smaker og stiler. Det høres spennende ut. Noen spesifikke retter du er spent på å prøve? Jeg er veldig nysgjerrig på deres krydrede mangokylling. Det høres unikt ut. Wow, det høres interessant ut. Jeg vil gjerne prøve noe annet slikt. Hva med deg? Er det noe på menyen deres som fanget oppmerksomheten din? Ja. Jeg så at de har et vegetarisk alternativ med stekte grønnsaker og quinoa. Det høres sunt og velsmakende ut. Det er flott at de tilbyr valg for alle. Nøyaktig. En variert meny er alltid et pluss. Har du tenkt på å reise denne helgen? Ja. Jeg tror det ville vært en morsom tur. Vi kunne gå tidlig for å unngå lange ventetider. Det er smart. Vi kunne til og med utforske området litt før middag. Flott idé. Det er noen butikker i nærheten som ser interessante ut. Perfekt. La oss planlegge å møtes rundt 17, da. Høres bra ut. Jeg gleder meg. La oss håpe vi får et bord raskt. Definitivt. Og jeg tror det hjelper elevene å lære teamarbeid og kommunikasjonsevner. Nøyaktig. Disse ferdighetene er avgjørende for fremtiden, spesielt på videregående skole og utover. Leksjon 12. Budsjettering for reiser. Hei Anna, jeg planlegger en tur, og jeg må budsjettere nøye. Jeg vil være sikker på at jeg står for alle utgifter. Det er smart. Har du estimert totalkostnaden ennå? Ja, etter å ha gjort noen beregninger, kommer totalen, inkludert skatter og avgifter, til $800. Passer det innenfor budsjettet ditt? Det gjør det, men jeg vil sørge for at jeg har nok til aktiviteter og måltider mens jeg er der. Godt tenkt. Har du vurdert hvor mye du vil bruke på mat hver dag? Jeg tenkte rundt $30 til $50 per dag for måltider. Det virker rimelig for å prøve lokale restauranter. Det høres ut som en solid plan. Å spise lokalt kan virkelig forbedre reiseopplevelsen din. Hva med aktiviteter? Jeg ønsker å budsjettere rundt $100 for aktiviteter, som inngangspenger til attraksjoner og kanskje en tur eller to. Det er en god idé. Turer kan gi verdifull innsikt i den lokale kulturen. Har du undersøkt noen spesifikke aktiviteter ennå? Ja, jeg fant noen interessante alternativer, som en gødet fottur og en kulturell forestilling. De virker begge verdt prisen. De høres fantastisk ut. Slike opplevelser kan virkelig gjøre turen minneverdig. Har du tenkt på transportkostnader? Jeg har. Jeg planlegger å bruke offentlig transport så mye som mulig. Jeg anslår rundt $50 for det. Det er et smart trekk. Offentlig transport er ofte rimeligere og gir deg en sjanse til å se byen fra et lokalt perspektiv.